Heide seg kanskje selv at det nærmest blir en sånn liten operasjon for å få det her til. Og ser vi det begynner å komme folk oppover Karl Johan. Noen skoler har faktisk måttet trekke seg fordi de ikke har nok folk til å følge ungene, sånn at det ikke blir komplett kaos. Så, for å få det her til å gå opp, så startet noen skoler fra Jungstorget, andre fra området rundt Akershus festning. Så møtes de etter hvert og blir flettet ihop. Ruta den er 3 kilometer lang, og så vil det ta omtrent 3 kvarter for hver enkelt å gå. Alle kommer i mål på rådhuset til slutt, og så har de fleste skolene, eller i hvert fall veldig mange da, et opplegg for elever når de er ferdige her i sentrum. Som første skole ut i år. 50-årsdag kan de, i likhet med kronprinsfamilien, feire. Og i den forbindelse så har de fått laget en flunket ny fane. Det har blitt til i et kunstprosjekt som alle klasser på skolen har vært involvert i. Om en drøy uke så fortsetter festen, fordi da skal de feire denne 50-årsdagen med hoppeslott, kunstutstilling og en skikkelig bursdagsfest.